Takk, president. Statsråden etterlyste svar fra opposisjonen på hva de ville. Ja, nå har vi jo altså fremmet en sak om hva vi vil i første omgang. Og så er det jo bare for statsråden å følge opp, komme med evaluering av forsøkene og fremme en sak, så skal han få veldig tydelig beskjed om hva Høyre mener. Det er jo en ny linje hvis det er Høyre som må legge fram hva de vil for at statsråden skal legge fram en sak for Stortinget. Det ville være en ny praksis. Hvorfor vil Høyre gripe fatt i dette? Jo, og opposisjonen og regjeringspartiene hører jeg i salen nå. For det første, det er umulig å lage nasjonale, rettferdige regler som ivaretar behovene rundt om i Kommune-Norge. Motorferdsel i utmark er faktisk en viktig infrastruktur mange steder, andre steder er det overhodet ikke det. Men noen steder er det en viktig infrastruktur. Næringsvirksomhet har vært nevnt. Det er absolutt et viktig element i store deler av landet. Og når det gjelder rekreasjon, så vet jeg ikke om jeg får svar på det med de ulogiske grensene og forskjellen på Finnmarksvidda og Setesdal-Austhei. Vi har gode erfaringer med forsøk. Jeg har lyst til å utfordre statsråden på hvor i forsøkene han så frislipp, siden han er så opptatt av det som alternativ. Vi har gode erfaringer fra forsøkene. Vi har gode erfaringer fra nabolandene, som ikke minst får bukt med ulovlig og ukontrollert kjøring. Det er erfaringene fra nabolandene, at folk har stor respekt for de traseene som er valgt, og de går ikke ut for de. Og vi har demokratiske prosesser som kan ivareta dette i kommunene. Det er altså bare å si at det kan gjøres der, så er prosessene på gang. Så, så må jeg få lov å gi honnør til glitrende innlegg fra regjeringspartienes representanter her i Stortinget. Kunne ikke sagt det bedre selv. Og så blir det litt underlig, som Korsberg også var inne på, når det er sånn dobbeltkommunikasjon. Irene Lange Nordahl sa det fra talerstolen her, at hun forventer en sak. Hun sa det i Nye Troms forrige uke, at tålmodigheten er slutt. Vi krever en avklaring på denne saken nå i vår, men de stemmer altså imot forslaget om å få evalueringen fram våren 2012. Tydeligere dobbeltkommunikasjon er det lenge siden jeg har sett, og det kan være de har behov for å forklare seg på det. Så kan jeg jo også bare bekrefte at regjeringspartiene kan stå med rak rygg, de to partiene som har vært oppe og flagget at de vil gjøre noe. For rundt om i Kommune-Norge så er det nå stadig flere representanter fra Senterpartiet og Arbeiderpartiet som vil ha en avklaring. Jeg har et oppslag her fra Setesdølen, der representanter fra SP og Arbeiderpartiet har gått til fylkesmannen og spurt, kan vi ikke få lov å bli prøvekommune vi også? For vi må få gjort noe med dette. Jeg trodde kanskje det betydde noe også for statsråden.